Når vi snakker om radikalisering, snakker vi ofte om ekstrem vold. Men all vold er ikke ekstrem, og ikke alltid fysisk. I dag på Stemmeskiftet skal vi snakke med Malik, en ung mann som har vært offer for vold, og også en utøver. Malik, hva er din definisjon av vold? Vold for meg er noe som du kan både psykisk og fysisk bruke for å bestemme over andre og få dem til å gjøre det du ønsker å gjøre. Vold som jeg har opplevd, har jeg mest opplevd i senere tid når jeg er blitt eldre, og jeg føler at den der med at du ikke får se barna dine, det er en voldsom ting gjort mot deg fra noen av dine som du har hatt med til å gjøre. La oss begynne litt tidlig i livet ditt. Hva var stresset ditt i oppvekst, og hva var litt av de tingene som skjedde når du vokste opp? Stresset var jo det der med å bli akseptert og ikke bli mobbet. Ja. Ikke sant? Og liksom komme seg over den mobbingen og bli akseptert og kunne være en del av den gjengen som ikke ble mobbet, eller eventuelt den som mobba heller enn å bli mobbet. Ja. Så det er det som var hovedsakelig stresset, som førte til at vold var en alternativ. Tenkte du på det som vold, at du ble mobba? Der og da kanskje ja, men både ja og nei, hvis jeg kan si det. Jeg så på det som mobbing som det er en voldsom ting, men det er ikke vold på samme måte. De bestemmer ikke over deg, eller det er sånn jeg opplevde det. Ja. Hvordan vil du beskrive den volden du har gjort mot andre? Du snakket om det psykiske, men hvor langt gikk det? Veldig langt. Det er veldig langt, både det psykiske og fysiske. Ja. Fysiske har vært også veldig langt. Det har vært folk som har vært og blitt torturert på grunn av småpenger. Bare på grunn av at de andre skal ikke stjele, de andre også. Og så har det vært mye vold bare for at hvis du ikke gjør vold mot den nå, så står det mange i kø for å gjøre den samme feilen. Ja. Så det har vært liksom, vold har vært en jobb. Det har vært sånn arbeid. Ja. Så Malik, nå har du jo sluttet med mange av de tingene du gjorde før. Altså det med dop, det med vold, det med å finne måter å terrorisere andre på. Ja. Hvordan fant du motet til å gjøre den endringen? Motet til å gjøre den endringen, det kommer egentlig fra at jeg tok et valg i livet der jeg ville ha det bedre med livet. Og fra det så er det å oppsøke din familie og støtteapparatet i samfunnet som kan gi deg motet. For eksempel Nav, de kan gi deg en person mot ved å si til den hvordan den kan utvikle seg til noe bedre, i stedet for å fortelle den er så dårlig at den skal på jobb, eller finne noe annet å tjene penger for. Det er ikke kun penger som er drivkraften. Hva tror du er det viktigste valget du tok hvis du ser tilbake? Altså, du står ved et veiskille. Skal jeg fortsette? Skal jeg snu? Hvis du skal koke det ned til én ting som du bestemte deg for eller gjorde, hva var det? Det var at jeg ikke hørte på moren min og hørte på faren min, hvis jeg kan si det sånn. Ja. Det var selv om jeg hadde flyttet fra Oslo og kommet hit, så hadde jeg havnet i miljøet her også. Og jeg begynte å bli tilbake til sånn jeg var, bare ikke like stor kriminell, men samme vaner og samme med væremåte og sånn, men hadde jobb som leder på Labaget. Og da jeg sa til moren min at jeg har blitt veldig sliten av å være her alene, jeg vil komme tilbake. Og moren min sa, min sønn, du er hjertelig velkommen, huset er åpen for deg. Faren min tok telefonen fra henne og sa til meg at, vet du hva, hvis du er en ekte mann og min sønn, aldri kom tilbake. Begynn på nytt. Ja. For du må gjøre det for deg. Ja. Og jeg tenkte hele livet jeg har gjort ting for å være mann. Ikke sant? Og det faren min ber meg gjøre nå, det er faktisk det vanskeligste. Derfor jeg holder på å gi opp. Derfor jeg vil gå tilbake til Oslo. Ikke sant? Og da tenkte jeg, vet du hva, nå brenner jeg båtene. Og så tar jeg seiler videre herifra i en ny båt. Wow. For nå må du gjøre noe du ikke har gjort før. Ja. Så Malik, du vet at det er mange unge menn der ute som kanskje ser dette og tenker at han ser sterk ut, han ser ut som han vet hva han gjør. Men jeg er ikke sterk, jeg er en ung person. Folk må like meg, jeg må gjøre ting som gjør at jeg får aksept. Hvordan finner du din styrke? Ja, hvordan jeg finner styrken min nå, det er å få suksess i nye ting. Ikke sant? Det er å møte folk og begynne med liksom, det er vanskelig å slutte med ting. Det er veldig vanskelig å slutte med ting du har vært vant til å gjøre hele livet. Men det du har hele livet lært, det er at du kan begynne med ting. Så jeg finner styrke i å begynne med noe nytt.
Begynne å gjøre noe nytt, skjønner du? Sette nye mål for meg, som helt annerledes enn jeg har møtt før. Og da det ikke å rane banken eller rane han største som leverer i mitt område. Fordi sånne ting har vi prøvd på før. Da det for eksempel få seg en bachelor, satse mot en master, bli en organisasjonsleder, eller starte sin egen bedrift, komme i litt frivillig arbeid i samfunnet. Fordi vi som kriminelle, eller miljømessige, kriminelle her trenger ikke være handlinger. Vi liker veldig mye det der samhold og veldig mye sosialt. Men hvis du blir med på frivillig arbeid, så du egentlig veldig mye sosialt. Og der får du muligheten til å være sosial og god med folk og sånn, og da får du veldig mye tilbake. Og når du begynner å bli kjent med nye folk, og de begynner å bli gode mot deg, noen av dem blir venner med deg og sånn, så klarer du å parallelltenke. Vet du hva, det jo akkurat det samme som før. Du får en sjanse til å møte Malik 10 år nå. Hva sier du til han? Det jeg sier til han for 10 år tilbake, hvis jeg hadde møtt han igjen, så hadde jeg sagt til han, Malik, du bra som du du trenger ikke gjøre så mye for det. Det veldig mye godt i deg å fokusere på det heller. Hvis jeg prøver å bli den monsteren du prøver å bli. For den monsteren, den finnes ikke. Den inne bare her. Den gir deg ingen suksess i livet. Hadde jeg kunnet møtt meg for 10 år tilbake, eller 15, jeg hadde sagt det. Ja, det hadde jeg sagt. Veldig bra. Veldig bra. Jeg synes jo det Malik formidler bare så fantastisk bra, og det han sier at vi må høre, vi må se, så utfordringen hvem ser du, hvem hører du? Og hvis ikke du en del av løsningen, så du faktisk en del av problemet. Det var veldig greit. Jeg var veldig nervøs når jeg kom hit til å starte med, men heldigvis så hadde jeg fått forvarsel, og jeg hadde trent litt psykisk på det. Når jeg kom inn, så var studiet litt sånn profesjonelt og sånn. Jeg har ikke vært med på sånt før, så det var en opplevelse. Jeg en opplevelse rikere, og summa summarum, det var veldig bra.